Da skal vi over på glasering. Å glasere grønnsaker er en ganske vanlig ting. Dette her gjør vi for at vi skal oppnå en enda mer intens smak på en grønnsak, eller kjøtt eller fisk for den saks skyld også. Glasering kan gjøres på flere måter. Veldig mange bruker kanskje karamell, at du har litt sukker i panna for å karamellisere grønnsakene. Og så smør, slik at du får den gode, feite og litt søte smaken, samtidig som at du fremhever smaken i det du glaserer. Vi derimot skal gjøre det på en litt annen måte. Vi har tatt gulrøtter som vi har kuttet til i fine kjegler. De er blansjert. Det er veldig viktig når man skal glasere. Så har vi tatt avskjær fra gulrøttene som vi har lagd jus av, gulrotjus, som vi igjen har kokt inn til en litt tjukk glaze, som vi da til slutt skal ha over gulrøttene for å forsterke gulrotsmaken enda mer enn det hvis vi bare hadde stekt det. Så vi har en panne som ikke er alt for varm. Så kan vi steke gulrøttene lett i litt smør. Det er viktig at de steker lenge nok til at det blir ganske varme, for glaseringen skal egentlig i kun helt på slutten for å gi den siste finishen og den fine glansen på grønnsakene. Nå har Alex blansjert disse her godt, så de krever ikke mange minutter varmebehandling før de er ferdige. Så har vi litt av glasen. Det er viktig å røre hele tiden. Sånn. Da er de faktisk ferdige. Glaserte gulrøtter, og da er det også veldig fint å servere de med litt av glasen, slik at man ser hva det er glasert i, og for å få maks smak ut av det.